Si Laura det da. Hvorfor er det så stort soverom der inne? Fordi... Nå skal vi sende film til Helene. Vi sender filmen til Helene. Hva vil du si til Helene? Jeg er glad i deg. Jeg er glad i deg, Helene. Skal vi kose med kamera? Jo, kose Helene. Nei. Skal vi stå opp og spise frokost? Jeg skal sove til 5. Jeg skal sove til 8. Nå må du ligge der. Jeg bare har hørt. Så jeg kan stå her. Jeg skal være litt med deg. I morgen skal jeg til skole. Hva skal vi på? Det så jeg. Du, jeg så at du slo den. Det var ikke særlig hyggelig da. Ja, det var så hardt. Bare... Du. Du satt deg på tærne dine. Skal vi spise frokost? Ok.